Alright, folkens! Nå skal vi spille enda mer VR! Det skal vi! Ja! Og nå er det nytt spill. Det heter Fancy Skiing. Fancy Skiing, så vi skal stå på ski. Står du mye på ski? Alt for lite. Jeg står aldri på ski, så det er enda mindre, kanskje. Jeg tror jeg har vært på ski en eller to ganger i år. Og da er det slalom. Ja, det er slalom. Ja. Jeg har ikke vært på ski på mange år, så her er det nærmeste jeg kommer å gå på ski. Ok, ja, og det som er greia er at vi fikk beskjed om at vi må stå og passe på hverandre, fordi kjempemange folk har trynet mens de har spilt det hele spillet. Nå, når Emil starter og prøver først, så skal jeg prøve å stå og backhand litt sånn ikke fyk på snøret. Ja, vær så snill, pass på meg. Det ser jo helt sykt bra ut inn her. Det er liksom, nå er jeg på fjellet. Ok, er du klar? Ja, jeg er... Kanskje vi skal se hva som skjer, jeg kan gjøre litt sånn. Ok, det står som tutorial da, jeg går venstre ved å gjøre sånn, og så høyre ved å gjøre sånn. Ok, så skal jeg ta de... Ok, nå starter vi med en gang, ja. Swing your arms. Ok. Herregud! Du fer kjempefort! Jeg krasjede, men det gikk fint. Å, se! Oi! Jeg må følge den. Å, den forsvann. Nei, det. Det er den! Prøv å... Nei! Hva gjorde jeg for noe? Stakkar! Du kjørt på han! Sorry! Unnskyld! Don't mind me! Å, det er en gang! Å, der er den der! Prøv å få... Det er rakkert! Det er sykt bra! Kan jeg hoppe her nå? Ok, I'm fine. Oi, du kjører det! Å, kan du hoppe? Ja, nei, jeg knuste. Så du det? Knuste du da? Jeg må bare komme videre. Ja. Å, det er tungt opp her da. Thank you. Vær så god. Oi! Det kommer seiner da, ja. Skills. Hopp. Se her da. Ishule. Ikke bli truffet av is. Jeg må passe på så det ikke faller på meg. Vent da, er det sånn at hvis jeg blir truffet av for mange ganger, så taper jeg nå? Jeg vet ikke. Game over now! Shit! Det var sykt, da! Jeg hadde like vært tilbake, da! Jeg følte at jeg var liksom... Du, hva søren! Det er jo sykt kult! Er det din tur, da? Henter som jeg gikk ut? Ok, ja, greit. Kjenner du i hodet, altså? Ok, dette blir kult. Jeg skal tilbake og passe på. Nei, vent! Jeg sier... Ok. Oi, nå blir jeg litt svivel, kjenner jeg. Du ble det med én gang? Ok, det lover ikke bra. Ok, vet du, da er det sånn her jeg får til siden. Brukte... Åja, det er den du hopper med! Ja, det er den du hopper med, ja. Og så lener du deg frem og tilbake for å svinge, og så gjør du sånn, ja. Ok. Ok. Oh, yeah. Men jeg skjønner ikke hvordan jeg skal svinge til siden. Det vil lene deg bare. Lene deg med hodet. Sånn, ja. Åja, med hodet! Ok, med hodet. Ja, riktig. Med hodet. Det klarer vi. Åh, det var ikke logisk! Nei! Åh, det er bra for deg, bakken! Ok! Herregud, det er skikkelig svimmel! Nei! Det er veldig bra at man ikke faller, at man ikke tryner, liksom. Herregud, jeg er fe på snøret, ass. Ok. Kom da opp, bakken! Du klarer det, det er tung den der, ass. Det er helt sykt at den er tung. Hvorfor? Du var mye, ass. Pass deg! Nå hadde du trapp den, tror jeg. Stakkars. Herregud. Du har jo holdt litt lenge, da. Oh, no! Oh,
gjør det bra, du! Shit! Jeg har vært skikkelig svimmel, da! Og folk som på siden så jobber her, som tittet inn på deg. Fantastisk! Men det er helt sjukt, hva det liksom, for det virker jo som at hodet ditt tenker jo at du beveger deg. Ja! Ja, det gjør jo det. For det er jo realistisk. Det skjer jo liksom, fordi at jeg tror at de har jobbet skikkelig hardt, og at de har flygget opp i lufta. Ikke sant? Fikk jo nesten høydeskrekk. Det var veldig gøy. Skjelv. Du gjorde det dritbra. Jeg er ikke helt vant med VR her. Jeg tror du klarte det lenger enn meg, da. Det gjorde jeg faktisk. Jeg tror jeg vant. Jeg så ikke hva scoren min var, eller hva din var. Jeg var på nesten 4000. Jeg husker ikke hva du var på. Det var i hvert fall helt sykt gøy. Det var det. Ja. Utrolig moro. Elsker VR, altså. Ja, det vil jeg gjerne gjøre mer. Jeg håper dere synes det var artig, og dere vil se mer av det, fordi det er det sykeste jeg har vært med på. Ok. Jeg håper dere likte denne videoen. Ja. Håper dere ser det snart. Jeg håper dere ser det snart. Enten det er i skyløypa, eller... Eller i pengene... I verden, det vi får til å starte. Ja. Ok! Ha det bra! Nei!